Halla! I dag så tenkte jeg å prate litt om tatueringene mine. Det er flere av dere som har spurt. Joakim, kan du lage en video om tatueringene dine? Kan du fortelle oss om tatueringene dine? Kan du vise tatueringene dine? Og da tenkte jeg, så klart skal jeg gjøre det. Det er veldig bra at dere bruker kommentarfeltet på YouTube og forteller meg hva dere har lyst til å se på av type videoer. Siden det gjør livet mitt veldig enkelt, da vet jeg hva jeg skal lage av type videoer. Så i dag så tenkte jeg å gå igjennom litt av tatueringene mine, hvorfor jeg har tatt dem, og hvor gammel jeg var for eksempel, og hvordan planene mine er fremover når det gjelder tatueringer. Siden jeg har jo en lidenskap for tatueringer, det er ikke å legge skjul på. Jeg elsker det. Du kan kalle det en liten avhengighet, egentlig. Sykt glad i det, men uansett, jeg skal ikke sitte og prate om tatueringer generelt. Jeg skal faktisk prate om spesifikke tatueringer. Og da tenkte jeg egentlig å begynne med den jeg har på låret mitt, som er den første tatueringen. Jeg kan ta og vise dere den. Så som dere ser, så er det en tatuering av et kors. Det er et kors fordi jeg er oppvokst med et kristen grunnsyn. Jeg er jo kristen, selv om altså jeg er ikke sånn veldig, jeg har ikke en veldig tro, men hele familien min er kristen. Så da har det blitt veldig naturlig for meg å si at jeg er kristen. Selv om jeg egentlig ikke tror på Gud og Jesus og så videre. Men da er jeg bare oppvokst på kristen grunnsyn, og det har gjort meg til den personen jeg er i dag. Og så står det også i banneret der, free will, som da er direkte oversatt til fri vilje, og det er fordi jeg mener at alle skal ha en fri vilje, og hvis det er noe de vil, så skal de gjennomføre det. Og det har jeg gjort gjennom hele livet mitt, og det har gått supert, og jeg kunne ønske alle i hele verden også kunne gjøre det. Så det er grunnen til den tatueringen. Jeg var 16 år gammel når jeg tok denne. Jeg fikk lov av min mor endelig til å ta tatuering. Du er gammel nok. Enkelte steder så er det gammel nok til å ta tatuering når du er 16 med foreldres samtykke. Så det var min første tatuering. Ja, jeg er veldig glad i den. Synes den er litt liten, men ja. Det var veldig dyrt å ta tatuering. Jeg tror den kostet 2000 kroner. Og lå i smerte i 1,5 time, tenker jeg det var. Så, uansett, vi kan ta og gå over til tatuering nummer to. Tatuering nummer to tror jeg er den jeg har rundt håndleddet. Som dere ser nå, så ja, det står latinsk, errare humanum est, står det. Og det betyr det er menneskelig å feile. Grunnen til at jeg tatuerte det er fordi jeg, som alle andre, har tatt noen feil valg i livet, og så videre, og rett og slett bare følte for å tatuere den litt som en påminnelse, at man kan, at det er helt menneskelig å ta feil. Altså, om du gjør et eller annet dumt, eller om du river ned alle klærne du har i klesskapet ditt, eller hva det enn det er du gjør, så går det bra. Det er menneskelig å gjøre feil. Og man kan rette opp i det. Og det er litt av den grunnen til at jeg tatuerte den tatueringen. Rett og slett bare for å motivere. Jeg tror jeg var 18 år når jeg tok denne tatueringen. Da var jeg gammel nok til å ta tatuering selv. Det er faktisk en kompis av meg som gjorde det. Vi gjorde det litt sånn hjemmesnekra, da. Derfor det kanskje ikke ser ut som verdens beste tatuering. Men ja. Han er i hvert fall en superflink tatuør nå. Og dette er vel en av hans første tatueringer. Så, jeg har i hvert fall bidratt til at han skal bli en veldig flink tatuerer da. Tatuering nummer tre er den jeg har på armen her sånn. Den tok jeg også når jeg var 18 år. Der står det I will never forget you. Og dere skjønner med en gang hva som er budskapet der. Det er en person som jeg aldri kommer til å glemme. Og det er jo da bestefaren min. Han døde for ikke så alt for lenge siden, 4 år siden, så gikk han bort. Han har vært syk veldig, veldig lenge. Han har ikke hatt så godt, men moren min fikk jo meg når hun var 18 år, og da var det jo faren hennes som måtte være flink og steppe opp, og han, altså mamma klarte fint å ta vare på meg, det var jo det at hun, ja, hun hadde jo andre ting å drive med også, altså hun måtte jo tjene penger, sånn at hun hadde råd til å ha meg og alt sånt, og mamma har vært strålende flink, og det samme har bestefar.
Han oppdro meg. Jeg var mye sammen med han da jeg var liten. Jeg husker spesielt et hoppetau som jeg brukte å hoppe med i gangen i leiligheten hans i Oslo. Ja. Så den tatueringen er dedikert til bestefaren min. Veldig mye sterke følelser i den. Så den går til han. Og veldig glad i den tatueringen, rett og slett. Elsker den. Kom aldri til å glemme han. Tatuering 4, det er armen her sånn. Her sånn, og den her. Altså, nå ser det ut som 5 tatueringer, fordi det er liksom en på underarmen her, og en på overarmen. Men det kommer til å bli en tatuering, og her er det litt sånn med prosjektene mine rundt tatueringer og så videre. Jeg elsker jo tatueringer og har en lidenskap rundt tatueringer. Og hele den armen her har jeg lyst til å fylle opp med gresk mytologi. Og det er litt av det som kommer til å skje på den armen her. Den er jo langt ifra ferdig, som dere ser. Men det som er greia er at det er veldig, veldig dyrt å tatuere seg. Så da er jeg nødt til å ha tatt litt pauser og så videre. Men jeg gleder meg til å fullføre denne armen. Det skal bli en helt fantastisk arm med gresk mytologi. Og det er egentlig ingen spesiell grunn for at jeg tok tatueringen. Det er bare det at jeg er glad i gresk mytologi. Og jeg synes tatueringer er pent, jeg synes det er kult, og det er noe jeg synes, selv om det er veldig, veldig vanlig å ha tatueringer nå. De siste årene så har liksom alle fått tatueringer, det tror jeg er litt på grunn av Paradise Hotel. Men jeg har bare digget tatueringer i evigheter, og da måtte jeg bare ta noe. Og da var det gresk mytologi jeg følte for å ta. Så jeg gleder meg til å fullføre den. Det kommer til å bli sykt dyrt. Det har vel allerede kostet rundt 20.000 for den armen. Noe som er veldig dyrt. Og for å fullføre hele armen, så må jeg sikkert ut med en 70-80.000 til. Med mindre det er noen snille der ute som har lyst til å hjelpe meg og gjøre det litt billigere, så klart. Men det tviler jeg på skjer. Det tviler jeg på. Men ja. Så det er de tatueringene jeg har. Når det gjelder andre planer, når det gjelder tatueringer, så har jeg lyst på en veldig stor tatuering på ryggen. Siden jeg er jo ryggoperert, og har et svært, svært arr på ryggen, og har lyst til å gjøre et eller annet på ryggen min som kommer til å symbolisere det jeg har gått gjennom med ryggeoperasjoner og masse, masse forskjellige situasjoner som jeg har vært gjennom. Så jeg har lyst til å symbolisere det på ryggen. Og så har jeg også lyst til å tatuere en svær føniks på brystet. Hvis mange av dere har sett, og det er en sånn superstandard tatuering, men min kommer til å ha en betydning. Men hvis noen av dere har sett Harry Potter, så er det en føniks der. Og det som er med en føniks er at når den dør, så blir den til aske. Og så blir den født på ny av den asken. Og det er litt det samme som meg. Jeg døde i gåseøynene når jeg ødela ryggen, og måtte være sengeliggende da i 3 år. Eller sånn cirka. Og så ble jeg født på ny, og kom ut i arbeidslivet, og har kommet dit hvor jeg er nå. Det er rett og slett fra bånn til topp, rett og slett. Og det har jeg lyst til å symbolisere med en svær føniks på brystet. Jeg er litt usikker på hvordan det skal designes, men det kommer til å være liksom... Jeg har lyst på å ha vingespennet utover sånn, og så er jeg litt usikker på om jeg har lyst på farge eller ikke. Det hadde vært sykt kult, men det er litt vanskelig å få farge til å sitte på kroppen min. Så uansett, det har vært litt av de tatueringsønskene jeg har, og de tatueringene jeg har. Jeg håper dere likte det. Fortell meg gjerne hva dere tenker om det. Om dere synes det er teit, så skriv det. Om dere synes det er kult, så skriv det. Alles meninger er velkomne. Jeg oppfordrer ingen til å ta tatuering med mindre dere har lyst selv, og jeg vet at mange av dere som også ser på ikke er gamle nok til å ha tatuering. Og dere bare... Jeg ønsker ikke å påvirke dere i noen retning, jeg bare ønsker å dele mitt liv med dere. Og min lidenskap er jo da... En av dem er jo spill, så klart. Og en av dem er jo da å stå foran kamera, og... En annen av dem er jo tatueringer. Jeg er veldig glad i det. Så jeg håper jeg i hvert fall har fått fortelle litt om mine tatueringer, at dere har blitt litt klokere på hva jeg har på kroppen min. Så håper jeg dere likte videoen. Sett gjerne igjen en tommel opp. Det setter jeg utrolig stor pris på. Og subscribe hvis du ikke har gjort det.
Hashtag få Nuben til 100.000. Fortell alle vennene dine om at jeg snart når 100.000. Og på 100.000 abonnenter så skal jeg hoppe i fallskjerm. Det blir spennende, for jeg har høydeskrekk. Uansett, tusen takk for at du står på. Stay awesome og ha det bra.